15. 15. Frukt og matvarer. Frukt og matvarer. Jeg har et jordbær. Jeg har et jordbær. Jeg har en kiwi og en melon. Jeg har en kiwi og en melon. Jeg har en appelsin og en grapefrukt. Jeg har en appelsin og en grapefrukt. Jeg har et eple og en mango. Jeg har et eple og en mango. Jeg har en banan og en ananas. Jeg har en banan og en ananas. Jeg lager fruktsalat. Jeg lager fruktsalat. Jeg spiser en toast. Jeg spiser en toast. Jeg spiser en toast med smør. Jeg spiser en toast med smør. Jeg spiser en toast med smør og syltetøy. Jeg spiser en toast med smør og syltetøy. Jeg spiser et smørbrød. Jeg spiser et smørbrød. Jeg spiser et smørbrød med margarin. Jeg spiser et smørbrød med margarin. Jeg spiser et smørbrød med margarin og tomat. Jeg spiser et smørbrød med margarin og tomat. Vi trenger brød og ris. Vi trenger brød og ris. Vi trenger fisk og biff. Vi trenger fisk og biff. Vi trenger pizza og spaghetti. Vi trenger pizza og spaghetti. Hva mer trenger vi? Hva mer trenger vi? Vi trenger gulrøtter og tomater til suppen. Vi trenger gulrøtter og tomater til suppen. Hvor er det en matbutikk? Hvor er det en matbutikk?